Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode i denne demo-gjennomkjøringen. Dette blir den siste episoden. Vi har to kamper igjen. Vi skal knuse bydelslaget, og det der kalde Tromsø skal også få kjørt seg litt. Vi er to bortkamper som vi skal avslutte serien med. Og etter vår fantastiske 5-1-seier forrige gang, så har vi fortsatt med taktikken. Greide å slå Bodø-Glimt 1-0 på hjemmebane. Det er jo veldig bra. Bodø-Glimt-laget er jo et topplag. Jevnt på skuddsatsen, så en veldig jevn kamp hvor vi dro det lengste strået med Gustavsson. Fulgte opp der da mot Strømsgodset. Da begynte jeg å bli litt usikker på om dette som ble en ny nedtur. Vi var nede på 3-1, mener jeg. 3-1, ja, etter første omgang. Og heldigvis så redda vi det inn på slutten. Jevnt med sjansestatistikken. Ballbesittelsen har vi litt mer av. Gustavsson, Ogbu, Lene Olsen. Gustavsson har skåret en del mål, altså. Så selv om jeg tenker at han er håpløs, så er han kanskje ikke like håpløs. Litt jevne kamper her, og så møter vi Haugesund på hjemmebane. Det blir en fin overkjøring med 3-0. 16 skudd mot dem 7. Her hadde ikke vi ballbesittelsen heller, men vi fikk levert varene her. Gustavsson fikk annullert mål her, men han var frem på igjen. Lene Olsen, to nye mål. Vi kan se litt på statistikken senere. Men helt greit, jeg synes den er forventet. Mjøndalen bør vi også kunne vinne over, selv om det var borte. 3-0, og vi vant med grei ballbesittelse, mange skudd, faktisk tre annullerte mål. Så her burde det være mer, men de fikk jo også et rødt kort da etter 72. Så da rakna det litt på slutten for dem. Så taktikken holder ganske bra mål, men så møtte vi Odd. Der var vi også ned 3-1. Trodde kanskje vi skulle greie å hente oss inn, men Odd skårte igjen, så da ble det 4-2. Vi har ballbesittelsen, litt i overkant på skudda. Vi burde jo ikke ha sleppt inn 4x, genem seg på 0,96. Så det var en forferdelig jobb på, eller dag på jobben, for Abad. Vi møtte så Brann. De hadde vært på nachspiel på kvelden før. Greide ikke å løsne et eneste skudd mot oss. Vi hadde nesten 50-50 med ballbesittelse, men vi overkjørte, altså de hadde ikke sjanse til å komme igjennom i det hele tatt. Petter Strand, rødt kort etter 16, hadde vist veldig vondt i huet der, sånn. Litt slapp var han og kastet seg. Så ta heller nachspielet etter kampen enn før kampen. Så møtte vi Sandefjord, 2-1. Også helt klart det beste laget. Fikk nytt annullert mål av Gustavsson. Heldigvis så greide Erlien å hjelpe oss der med å få inn et ekstra mål. Så da er vi fremme til bydelslagskampen og Tromsø. Begge bortebane. Vi har nok ikke sjanse til å komme så mye høyere. Vi har faktisk ikke sjanse til å komme høyere. De kan ende på 48. Men det er fortsatt muligheter for både Tromsø og Godse å tas igjen. Så her må vi knelle på. Vi skal møte både Tromsø og bydelslaget, så det er jevnt. Vi må jo bare prøve å sørge for at bydelslaget ikke får medalje i år. Det må vel være vårt første hovedmål. Ellers så har vi signert masse sånne
hva det heter for noen analysecoacher og sånt nå. Det gidder vi ikke å gå inn på i denne saven her. Nå er det bare å kunne avslutte saven, demo-saven, på best mulig vis. I fjor så tok vi cupen og serien. I år blir det ikke noe høyere plassering enn der vi allerede står. Vært vanskeligere å finne taktikken. Man hadde jo litt lyst til å prøve de wide wingbacka til å begynne med. Hadde skikkelig trua på at det skulle gå. Men det funket ikke her på Lillestrøm. Vi må nok kanskje prøve å tvike den litt mer. Kairanen inn, Matthew slår igjennom. Gustafsson er ikke rask nok. Det var alt for langt og optimistisk fra Matthew der. Thomsen kaster. Det er Kjartan som får hedda på mål. Carlos får fistan over, trodde jeg, men det var bare kontrollert den. Kommer bydelslaget på ny. Borkevik. Olajoni på bakre. Carlos plukker den enkelt ned. Og mye klapp og bab. Matthew får den unna. Nå begynner det å bli mye sjanser, altså. Feil vei. Ibrahim, Oldrup. Den må ut. Det er bra Kjartan som stod offside. Vi har hatt 6 skudd, 3 på mål, og vi har ikke kommet oss opp i det hele tatt. Der er Kjartansson. Det er Ogbu faktisk som setter en eget mål. Trodde det var sånt pirkemål fra Kjartansson igjen. Ogbu her nå, nummer 30. Kaster ut en fot og dytter den forbi Carlos. Her har vi en jobb å gjøre. Dragsnes opp til Åsen, snur seg rundt. Misteren til Bjørdal der, kom liksom ikke forbi. Lajoni setter fart, Ogbu greier å stoppe opp. Kom igjen da, Ogbu drar seg oppover i midtbanen. Spiller gjennom Lene Olsen, Lene Olsen er leide med keeper. Skyter rett på Hau. Villa lobba der hadde jeg vært Lene. Og Åsen takler Borsjevik. Rødt kort. Ja, det gjorde jo saken enkel for oss. Helvete. Lene Olsen, 2,5. Gustafsson, 2. Men hvordan er, tror Lene Olsen er bedre på topp der. Helland og Gustafsson, der får vi 3 stjerner på begge to. Faen altså. Får ødelagt kampen på det viset der. Dragsnes kaster til Kairanen, inn til Ed. Olsen Gustafsson skyter utenfor. Ja, første sjansen året kommer når vi er nede på 10 mann. Skudd fra Bjørdal langt utenfor. Langt langt utenfor i hvert fall. Dragsnes langt opp til Helland. Holder på ballen. Dragsnes tar med seg Pettersson. Ja, det står bydelslaget som en mur, men det er Gustafsson. Bokset åpner ved passning av Ed. Straffe. Helland, kom igjen. Ja! Med 10 mann. Jeg skal ikke mer til for å ta dette møkkalaget.
Unnskyld, unnskyld til alle som er glad i dette blå laget. Men litt rivalisering må vi ha. Kom igjen, oppmuntre laget igjen. Og nå på søndagen så var det jo kamp mellom Lillestrøm og bydelslaget på Åråsen. Og få takke for veldig bra, hva skal jeg si, tribune. Ja, all pyroen og sånt. Og det var en fantastisk ramme rundt kampen. Og bare synd at det ikke var noe bluss oppi ræva på spillerne også. Litt tam kamp, men tribunen leverte, må jeg si. Vi har greid å slippe inn et mål. Jeg bare lot det gå, hvis dere lurte. Nesberg har dratt på seg et gult kort. Kanskje vi kan få til å få et rødt på han, da. Jeg tror vi må gjøre noe bytter her, altså, skal vi se. 6-6 Ogbu, men det er 6-2, det er bare på grunn av det selvmålet, da. Ja, nei. Ørn oppe, header i mål. Vi kjører en krev mer her. Jeg vet ikke hvordan de reagerer på det. Jo, de reagerer positivt. Helland fremme pusher. Da så kjører disse inverta wingbackene våre opp i angrep. Og så tror jeg vi gjør sånn. Sett den ballvinne forsvarsspiller. Fremskutt. Playmaker angrep. Jeg ser om vi får til noe mer her nå. Nei, bare prøve. Og se litt hvordan spillerne responderer på det. Kairen har gult kort her også. Skulle vi kanskje ha prøvd å bytte han? Det er egentlig Matthew som er best der oppe da, men hvem er det vi skal sette av defensivt her? Ulrik Mathisen. Vi lar han få sjansen. Selv om vi kanskje burde ha brukt den fremover. Ogbu. Kjartansson. Ha ballen igjen. Bjørdal skytter etter blokka. Å fy faen. Så innmari mye sjanser de skal ha det. Dragsnes lager straffe. Ja, da får vi... Får vi åpne opp et nytt rasshøl der. Der får vi øksa bak. Det var 31. målet til Kjartansson denne sesongen. Var det det sto? Kjartansson. Nei, jeg rakk ikke å trykke på den. To mål i Elitserien. 7 i NM. Fy faen. Eskeled. Er det et nytt rødt kort? Helt il fantastico. Defensivt wing støtte.
Her tror jeg det. Vi går mot å begrense tapet. Det er ikke bra det der kamerasettingen her. Jeg har for lite lys. Skal jeg kjøre med plain bakgrunn senere kanskje? Nå ser vi ikke noe gjennom der, men det er vel kanskje greit. Kanskje gjør det on the fly her også. Sånn. Kjartansson greier ikke å stoppe å score. Jeg tror de endringene jeg gjorde der på taktikken, det kan vi bare glemme å få til. Ingen kommer opp i dette. Det er null press. Vi har hatt fire skudd. Heldigvis har alle gått på mål, eller ikke alle, tre av dem har gått på mål, de fleste har gått på mål da. Det er i hvert fall bra. Men ekstremt håpløs kamp altså. Helland inn til Dragsnes, prøver å komme seg fram her nå. Inn til Matthew, legger ut til Dragsnes, som skyter rett på Haug. 6-1. Det er nesten faktisk nytt telefonnummer, vet du. Gamle dager i fast telefonnummerne, så begynte telefonnummeret vårt på 6-3. Da husker jeg også når Brann fikk juling av Rosenborg, så stod det i avisa at de hadde skiftet retningsnummer til 09 først. Gjør det. Det her ble skikkelig, skikkelig, skikkelig dårlig. Jeg håper Tromsø-kampen blir bedre da. Men da kan vi faktisk bli tatt igjen her av Tromsø også. Det har vi blitt. Vi har sjanse til å ta tilbake den plassen da, med seier over Tromsø. Så sånn sett så betyr ikke denne kampen så veldig mye, så lenge ikke da Godse også vinner, men dem lå vel under 3-0 der. Jeg må si, med to røde kort så møtte vi et bedre lag. Ikke greit altså å tape de kampene der. Bydelsager 25 pluss mål. 25 pluss mål. Vi har mulighet til å ta Tromsø. Vi kan ikke bli tatt igjen av Strømsgodset nå. Så det er enten 6. eller 7. plass i vår første fulle protesterer. Sesong. Vi protesterer. Vi ser hva som skjer her nå. Jeg tenker at vi ses til Tromsø-stang. Hvem skulle... Lillesundstjernene regner ut hva det vil koste å betale fans tilbake. Lillesundspilleren vil personlig betale tilbake inngangsbilletten for de supporterne som hadde billett da klubben fikk bank 6-1 på søndag. Den maksimale utbytten av fansen som hadde kjøpt billetten inntil det beløpet seg til over 1 million. Den unge midtbanespilleren Eskil Ed har fortalt klubbens offisielle nettside at spillerne følte at de hadde sviktet supporterne som hadde tatt turen til bortekampen og ønsket å betale dem tilbake for lojaliteten de har vist. Det er gutten sin det, fra Lillestrøm, Eskil Ed. Da fikk vi en fysio til da.
han fikk jo også rødt kort. Så det er greit at han står først og sier sorry og tusen takk for at dere kom, men hva jeg så der, så er Diego. Diego Martinez, jeg synes jeg så Diego Maradona. Sigurdarsson, han har ikke levert så mye, eller? Han har fått 2 kamper og 20 innhopp, 3 mål. Han har faktisk skårt 5 i VM-kvalifiseringen da, for Island. Han er god nok for å spille litt for Island, men ikke for Molde. Da er vi klare for siste kamp, Tromsø-kampen. How will this be? Du. Matthew Krogstad, nå har de endelig fått litt connection her også. Bakai blir prioritert som venstreving. Helland. Hvordan er det? Campos blir da prioritert bak Bakai på en måte, for å kunne putte Helland på venstre. Men det er greit, det er greit. Tobias Svensen er også fin å slenge inn på venstrekanten der, hvis vi trenger den. Lars Ranger, Krokstad og Bakai er de som kommer inn. Gå ut og vis verden hva dere kan. Siste kampen for sesongen. Bortebane, Tromsø. Det er ikke snø, men det regner, ser jeg. Det regner ganske mye. Berntsen drar seg ned. Carlos, feberredning. Espejord får ikke tak igjen. De har jo både Espejord og Ondrasjek på topp her nå. Kent Are Antonsen er med. Yttergård Jensen, Kittolano, Nore Ingebrigtsen. Er jo en del ålreite spillere her også. Syke har de jo hentet tilbake i midtforsvaret. Har jo ikke vært like robust som han var i Kristiansund enda. Gustavsson. Inn, Lene Olsen, setter han. Ned i hjørnet der. Og Antonsen slår inn. Kan vi få han ut? Kan vi kontre inn et mål, så kan vi få til å rose litt her. Og Gustavsson gjør alt selv, eller? Går, trekker seg lengre og lengre ut. Lene Olsen detter ned, og Matthew får skyte ut. Så Thomas får slotten til corner. Helland tar corneren. Der er Ogbu, men han taper den duellen. Simon Thomas. Kanadisk keeper i Tromsø. Vi kjører en liten ros på laget siden vi leder. Borte. Ogbu header pent hjem til Carlos. Tar med seg Pettersson. Starter bakfra nå. Men Bakai blir løpt opp av Nore Ingebrigtsen. Ogbu, Dragsnes. Lene Olsen der holder på han. Prøver å ta med laget igjen. Og stikker gjennom til Gustavsson. Legger igjen til Helland. Får du snudd rundt. Slår inn til Bakai. Legger igjen til Matthew som skyter. Oi, mål! Matthew med skudd som ikke går 48 meter over mål. Det er ikke realistisk. Men gøy at det går inn. Hadde han skyter med venstrebeinet sitt. Treffer bort en spiller, og så godt i mål. Det har vært mer sånn normalt. Men
takker og bukker for den. 2-0 til Lillestrøm. Vi har 3 skudd, 3 på mål. Tromsø har faktisk hatt flere sjanser enn oss. Og helspark der. Helland Dragsnes kliner til. Thomas får fistene ut. Ny corner. Helland. Helland slår inn. Ja, vi taper første duellen der. Gustavsson prøver å dra seg til linja. Mister den til Nore Ingebrigtsen, men kjemper den opp igjen. Da er det kast til Tromsø. Ogbu inn til Carlos, opp til Dragsnes. Ja, la flytte ballen rundt her nå. Kan Helland holde på den? Prøver å legge inn, men ingen spisser på løpet der. Lang ball opp. Ogbu mot Espejord. Ogbu tar Espejord knallhardt. Får en alvorsprat. Og rødt kort. Kom an! Det har vært en patch nå, oppdatering til dette, som er jo nå fullversjon faktisk. Det har blitt mye strengere på de røde korta. Så er Helland som er mest sliten. Får vi en Garnås der. Så må vi bare dra Gustavsson på kant da, og kjøre Olsen alene på topp. Mister vi jo servitøren vår. Garnås nå. Pettersson, Dragsnes. Den spilte 6-6 Krokstad. Ingen som er superslitne heller. Laget er happy. Og Ondrasjek, kanonskudd i stolpen. Espejord alene med keeper. Setter den. Er det mulig? Er det mulig? Come on. Dragsnes. Bakkai. Selene Olsen. Helt over til Gustavsson. Trekker seg innover i banen. Skyter rett på Thomas. 68 minutter. 20 minutter igjen nå. 22 minutter. Pettersson. Garnås. Treffer liksom ikke på noen spillere. Og der er Berntsen igjennom. Og runder Carlos og setter den. Hva kan vi gjøre? Setter den til om komplett støttende spiss, og så tar vi ving angrep. Se om vi kan få noe hjelp av vingene våre. Gustavsson med Campos, det kan vi gjøre. Totland, Matthew, det er Lene Olsen, stjæl ballen der. Campos er igjennom. Skyter, åh, kanonskåring av Diego Campos. Vår eneste signer. Nei, ikke eneste, vi spiller jo Mabad i mål. Men det eneste jeg har bedt om at Lillestrøm skal signere. Og Mifsu, Mefsin, gjorde det.
Så det var bra. Ranger mot Mikkelsen. Mikkelsen har jo vært en komet i år også, synes jeg. Veldig spennende spiller. Offside her nå. Carlo starter bak, spiller opp til Dragsnes på kant. Pettersson. Kan vi få med oss en ving her, Bakai. Spiller igjennom Dragsnes. Dragsnes stikker. Legger inn til Lene Olsenveit. Blir tatt av Syke. Rødt kort, dommer. Han var åpent mot mål. Ingen kort på Tromsø, men Lene Olsen får ta straffe. Åh! Simon Thomas redder. Krokstad slår inn. Kittolano kommer seg oppover. Krokstad. Vi leder i hvert fall 3-1, så 10 minutter igjen. Folk håper de har sjanse til å hente oss inn her nå. Kunne ha byttet Krokstad på midtbanen. Jeg tar inn Ulrik Mathisen der, for eksempel. Tom Pettersson med gult kort, midtstopper. Kan jeg heller ta Vetle Dragsnes til Simon Mikkelsen. Bergum på midtbanen. Nei. Bakai tar noen ballen. Tar med seg Matthew, skyter rett på Amundsen. Jeg trodde vi tok med oss Svensen, ja. Svensen kan vi jo få inn på, i stedet for Bakai. Svensen. Bakai. Nei, vi kan ikke det, for vi får klart å bytte med. Ja. Tre minutter igjen. Tromsø har hatt flere avslutninger av oss i denne kampen her. Kim Mikkelsen ute og presser. Totland går inn og skyter rett i mål. 2-3. 4 minutter overtid. Cirka 3-30 igjen. Mikkelsen som prøver å presse her. Så er ingen på Totland. Disse tre spillerne passer på to. Vi kjører en ros på hele laget siden vi leder. Garnås. Spiller rolig tilbake til Carlos. Opp på Pettersson. Spiller vi tiki-taka her. Bakai henger ikke med. Totland får stjert den. Nå er den på kontering gjennom. Ondracek skyter. Det går via Garnås og blir corner. Og det er 2-10 igjen. Og de får nytt innlegg, men vi får avklarert. Da er vi over overtid. Skal dommeren blåse av nå? Skal vi gå forbi Tromsø på tabellen? Sist vi gjør det i år. Og Mikkelsen smeller den opp, og dommeren blåser av. Da kommer vi så høyt som vi kunne komme. Skal vi ta en kjapp kikk på statistikk og sånn også. Ogbu, vi protesterer på det, og vi kan protestere på alt, vet. Sandefjord går ned til første divisjon. Vi mottar 8,39 millioner på sjetteplassen i Eliteserien. I Eliteserien så var det Kjartansson med 26 mål, så kom Lene Olsen med 18 og Bolli med 16. Bjørkan beste snittet med Helland da på andreplass. Vi har jo, synes det er ganske, vi er jo liksom høyt oppe på disse listene her, ser det ut som. Og det til å få en sjetteplass. Helland også da, to assist bak toppen på Rønningen. Vi har ikke masse gul kort. Holdt nullen har vi ikke gjort så mye. Banens beste, der har vi heller ikke, der er, når vi heller ikke opp.
denne sesongen. 21.000 tilskuere mot Rosenborg. Nei, det var jo da i... Det må jo ha vært... Det er jo elitserien, ja, selvfølgelig. Så vi har jo kanskje ikke så mye... Det er noen Lillestrøm-rekorder den her, ja. Det kan jeg ikke se. Dårligste disiplin har vi. 50 gule og 5 røde. Så det vi greide å gjøre, det var å sette den mest negative rekorden her. Med mest aggressive rekorden, vil jeg si. Så denne sesongen så var vi aldri høyere enn sjette. Vi lå helt ned på 14. en periode. Vi fikk 8600 mot bydelslaget. Og da tjente vi også 1,1 mil. Gjennomsnitt på rundt 5000 tilskuere, laveste på 4-4. Så det ganske, ligger ganske jevnt her altså på tilskuerne. Vi greide å vinne 5-1 på Kristiansund. Det fikk vi med oss på streamen. Vi tapte det største mot bydelslaget, og det var også kampen med flest mål. Det fikk vi også med på streamen, så heldig med disse rekordene her. Vi betalte jo da 90 000 for Diego Campos, og solgte da Mats Kristiansen for noe som kan bli 14 millioner til slutt. Lene Olsen, 18 mål i denne sesongen. Pål André, høyeste snitt. Yngste spillere var Henrik Skogvold. Raskeste mål, 1 minutt og 3 sekunder. Pål André mot Kristiansund. Det var vel i den storseieren, var det det? Ja, 11. september. Det var med et smell. Åh, det ble aldri dårlig den vitsen der. Assist, flest ganger nullen, Abad, ja, kanskje vi hadde hatt en keeper på topp der sånn. Abad fikk 5, men vi har jo hatt Mats resten av sesongen. Banens beste, Obbe på 5. Yngste målscorer er Braut på 20 år, og Pål André på 31. Vi vant aldri mer enn 3 på rad, og vi tapt aldri flere enn 3 på rad. Yes, nei, men det var Elitserien i demo-variant. Nå blir det from nowhere to somewhere kommer snart, og Youth Challenge kommer snart. Og jeg har ikke fått så mange tilbakemeldinger fra i går enda. Men hvilket lag vil dere ha? Kongsvinger, Lyn, Oppsal eller Elverum? Jeg heller litt mot Kongsvinger, for da har vi et lite fundament å bygge videre på. Og så har de jo en historikk. Men hvis ikke det, vi ses. Tusen takk for at dere har fulgt med. Vi ses i neste serie. Ha det godt!